I film 5 skal vi se på noen løsninger. Hvordan gikk det med Per, Pål og Espen? Når Per kommer ut, får han jobb med å kjøre lastebil. Han jobber en del overtid og bor litt trangt og usentralt en periode. Han har inngått en nedbetalingsavtale med de han skylder penger, og betaler så mye som mulig ned på gjelda etter en prioritert liste. Det er noen tøffe år, uten dyre ferier og store utskeielser, men han føler at han har en forutsigbar hverdag. Det er mye mindre mas fra kreditorene, han slipper å grue seg til å hente post, og han sover godt om natta. Espen flytter tilbake til mor og far. Han får jobb som selger, og kunne betalt ned hele gjelda fordi han ikke betaler husleie hjemme. Men han orka ikke kontakte alle han skylder penger. Hverken da han satt inne, eller nå som han er ute. Han synes han fortjener å kose seg, og leve som andre. Han leaser en ny bil av en kamerat, og avtaler at alt han har av penger skal gå til betaling av bilen. Det betyr at det ikke er noe igjen til alle de andre han skylder penger. Han har glemt at erstatningskravet etter voldsdommen går foran alt annet, og da kommer staten inn med lønnstrekk. Dermed kan han ikke betale for bilen. Ekskameraten henter bilen, og Espen får enda mer gjeld. Han finner raskt de gamle kompisene og begynner på den lange festen. Etter 1 år er han tilbake i fengsel. Pål begynner altså å betale på gjelda mens han er på overgangsbolig. Men noen ganger lurer han på hva som er poenget med å betale inn så små summer på en gjeld som er så stor. Er det vits i å betale hvis du føler at det bare blir en dråpe i havet? Ja, hvis du skal søke gjeldsordning, blir det lagt vekt på om du har betalt etter evne. Det vil si at du har gjort så godt du kan. Selv 50 kroner i måneden er bedre enn å gi helt blaffen. Da har du vist betalingsvilje. Kan du ikke betale, bør du sende budsjett og dokumentasjon som viser at du går i underskudd. Det viser at du prøver å gjøre det som er riktig. Etter løslatelse går Pål på skole for å gjøre det lettere å få seg jobb. Pål har ingen erfaring med A4-livet, så i begynnelsen må han ha hjelp til å bruke nettbank og disponere pengene sine, sånn at han ikke får ny gjeld. Han leverer søknad om gjeldsordning til namsmannen noen måneder etter løslatelse. Det blir lagt særlig vekt på hans mulighet for å komme tilbake til samfunnet, og en stund etterpå er den innvilget. Gjeldsordningen varer i 5 år, og da blir gjelda som står igjen slettet. Viktigst av alt, han har et godt forhold til datteren, som nå har begynt på skolen. Nå har vi sett hva Per, Pål og Espen gjorde med sin gjeld. Når du skal forhandle med kreditorer, må du ha full oversikt over gjeld, inntekter og nødvendige utgifter. Hvis du søker gjeldsordning, har du rett på veiledning fra namsmannen. I tillegg kan du søke om gjeldsrådgivning fra Nav, eller ringe deres hjelpetelefon. Uansett løsning tar det som regel år å rydde opp i gjeld. Derfor bør du ha et klart mål som du minner deg selv om underveis. Boka som heter Gjeldsarbeid forklarer hvordan du kan sette i gang selv. I permen finner du maler og skjemaer du kan fylle ut. I oppslagsheftet finner du viktige telefonnumre og forklaringer på ord og uttrykk. Helt til slutt. Hvis du har lyst til å ta tak i din egen gjeld, men tviler på om du får det til, skal du vite at vi i Nettverk etter soning møter mange hvert år som klarer å få kontroll på gjelda, fordi de jobber hardt over tid og ber om hjelp når de trenger det.